for tiden, så. Men mitt navn da Jan Erik Grindheim, og må vel kunne si nyvalgt leder av Europabevegelsen, for å bli valgt i juni, og så dro alle rett på ferie. Og da var det liksom ingenting å gjøre for en mann full av energi og lyst til å få Europabevegelsen opp å kjøre, og Europa på debattkartet i norsk offentlighet. Det jo ikke så lett. Jeg spiller fotball på mandag med en gjeng. Og I går hadde jeg på meg en sånn treningsjakke med Europabevegelsen og sa til alle at de måtte melde seg inn. Og der var det en kar som hadde vært veldig aktiv i 94, men det jo ikke noe vits I å holde på med dette lenger nå, sa han. Og det jo veldig trist å høre da, men det kanskje noe av det som vår eminente gjest I kveld, Nina Witoszek, skal snakke om. Hun jo da professor I kulturhistorie ved Universitetet I Oslo. Men jeg kjenner det vel egentlig som en skarp tunge I en veldig kjip og kjedelig norsk debatt, og et friskt innslag som ser da nordmenn fra utsiden. Og Nina Witoszek har sagt at I dag vil hun snakke om krisen I Europa, og hvordan den har virket eller påvirket Norge, og hvordan vi forstår denne krisen fra det norske ståsted. Du skriver også på romaner, og jeg vet ikke om du vil ta om det fiksjon eller fakta du tar utgangspunkt I dag, men det vel akkurat det grenselandet der som gjør at det veldig morsomt å lese det du skriver, og ikke minst når du prøver å ta oss nordmenn på kornet. Altså nordmenn, da sier altså sånne som da, som født og oppvokst I Kristiansand, hvor alt veldig greit, og Europa veldig fremmed på manges mening. Til å diskutere Nina Witoszeks innlegg, så har vi også da fått to veldig engasjerte samfunnsdebattanter. Det første Julie Lødrup, som har vært I Manifestanalyse, og nå styreleder I Manifestanalyse. Til vanlig arbeider hun I NTL. Og det ble veldig spennende å høre hennes innlegg da, eller kommentar, for hun statsviter fra Universitetet I Oslo og fra London School of Economics. Vi snakket litt om det før, og som hun sa det at den største forskjellen på de to utdanningsinstitusjonene at I London studenter mye mer på enn de I Norge. Jeg har jo selv vært 25 år I akademia og jo fullstendig enig. Og det jo også noe som interessant å ta opp, den norske tilbakeholdenheten på sett og vis. Og så det da Bård Larsen, som historiker I Civita, som har skrevet om venstresidens rolle I norsk politikk, eller politikk generelt, og opptatt av de store, viktige spørsmål, må jeg kunne si. Det får jeg lov å si. Ja. Og jeg tror det skal bli to gode kommentarer. Vi skal kunne, håpe da, ha en åpen dialog med salen og spørsmål. Men da skal ikke jeg ta den verdifulle tiden vi har. Velkommen til Europa Café, og vær så god, Nina Witoszek.